skal jeg frem synge en vise om meg, som sikkert vil vekke forstemning hos deg. Den begynner med elsk og vi berger i dal, og slutter med voldsdåd og dårlig moral. To blomster det vokste i dalsidens hei. Den ene var vakker, den andre var meg. Den tredje i fjerde belysning tok ut. Den femte i sjette var lykken vår slutt. Vi bygget en hytte i alpenes snø. Der skulle vi leve, der skulle vi dø. I alle fall jeg, dette fremsto med skrekk, da jeg var blitt utlåst fem netter i trekk. Hver morgen hun pekte mot alpenes topp og sa, kjære Timbal, vil du klatre opp dit ingen kan leve og ingen kan bo, og plukke en alpefiol eller to. Virket mistenksomt at hun ville ha meg langt opp i fjellet hver evige dag. Så i stedet for å plukke blomster i snøen, jeg stoppet bak hytten og speidet i lønn. Da slang gjennom døren en Sankt Bernhards hund, og etter slang Sankt Bernhard selv om en stund. Der satt de og sviret og drakk råde vid, og bikkjen med kaggen om halsen slo i. Da sprengte jeg hytten med rød dynamitt. Det brakte som torden og duftet av sprit. Og etterpå gråt jeg en skvett før jeg stakk, for visst var det synd på sånn prima konjakk. Moralen i visen er kort og bardus. La aldri i Alpene bygge ditt hus. Stol aldri på mannfolk med spritleverans, ei heller på langhåret ombud med svans. Alla, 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 alla.